Jeg gjør noe det som bare for forst og skinnmulert sett på som fullstendig galskap å gjøre. Nemlig det å sitte i en have en sted i Norge og tale til hele verden på internett og YouTube, på TV. Og det, når jeg nevnte at jeg ønsket å gjøre det, så ble jeg selvfølgelig ledd av eller sett på som fullstendig gal. Å bygge opp et kristent arbeid fra et lite sted i Norge, her på Mysen, som skulle nå over hele verden. Det var jo fullstendig galt. Og du måtte ha masse penger, du måtte ha stor stab, du måtte ha enorme verdier, men det koster ingenting. Og det bare jeg som sitter her. Vi noen flere da i virksomheten, men akkurat nå det bare jeg som sitter her med et lite kamera og en mikrofon, sitter i haven og taler om Lukas 4. Det er det vi holder på med nå. Jesus, han sa at den hellige ånd var over ham, for han skulle forkynne evangeliet for de fattige. Og det var hovedinnholdet i talen hans i Nasarets synagoge. Og den talen gikk ikke så veldig bra. De ble jo sinte på ham og kastet ham ut av synagogen. Han ble nødt til å gjøre noe annet i stedet. Han dro til Kapernaum, og der drev han ut en ond ånd, står det. Og han kom til Simon Petter Svigermors hus, det lå også i Kapernaum, og der begynte han å helbrede de syke. Det kom mange syke fra området omkring, så altså han mislyktes med å få vinne folk for seg i Nasaret, sine egne da. Så tok han, men han hadde en backup-plan, og det var at han skulle gjøre tegn og under på folk, og det fungerte. De kom fra hele området til Kapernaum, og ville bli helbredet for sykdommene sine. Og så Jesus hadde altså både forkynnertjeneste, det var det han begynte med, og når de ikke tok imot forkynnelsen hans, så gjorde han tegn og under. Det var det neste, og det tredje Jesus skulle bruke var livet sitt. Han skulle være et eksempel, han skulle forkynne noe viktig, noe grunnleggende i evangeliet. Og vi skal altså gjøre Jesu gjerning, Jesu program til vårt. Nå tok jo Jesus egentlig et annet program enn sitt eget. Han tok det fra bokrullen, fra Jesajas, og det var der han fikk disse tankene. Og et av dem var jo dette med at han skulle sette undertrykt til frihet og rope ut et nådens år fra Herren. Det er egentlig jubelåret han snakker om da. Det var noe som skulle skje hvert fall, så skulle de ettergi gjeld i Israel. Da skulle de som var plaget av gjeld, skulle da slippe gjelden. Og det var jubelåret. Og det kan være aktuelt i dag. Menneskene har plaget av gjeld. De har kanskje kjøpt leilighet dyrt, så har prisen på leiligheten falt, så de har negativ egenkapital. Og da er det fint at Jesus hadde et budskap til dem, at nå kommer nådens året. Når Jesus kommer inn, så får du løst gjeldsproblemet ditt. Det er ikke sikkert du får løst det med en gang, men du får i hvert fall en mulighet for det. Sitter du i fengsel, så kan du altså få løst dette problemet også, undertrykt i frihet. På evangeliesenteret har man jo paragraf 12, som gjør at man kan komme ut av fengselet, og så zone på evangeliesenteret i stedet. Så det er en praktisk anvendelse av Lukas 4, 18. Jeg fortsetter med Lukas 4, dette med Jesus hadde jo et program han tatt fra Jesajas. Med jubelåret, det var hvert 50. år var det jubelåret, og da ble gjeld ettergitt. Den katolske kirke tok over denne tanken og innførte et jubelår i kirkeåret. Det var hvert 25. år opprinnelig, men det ble litt annet etter hvert. Hvert 33. år også. Men da var det ikke gjeldslette, men da var det avlat. Så du fikk altså kirken kunne frasi deg, du kunne bli kvitt syndene dine i kirken da gjennom jubelåret. Men vi vet at ifølge evangeliet så har vi synds forlatelse når vi vil.
All synd tilgis gjennom Jesus Kristus. Så vi har egentlig jubelår hvert år vi, som tror på Jesus. Men Jesus, han det var altså med forkynnelsen sin, han salget til å forkynne, og så var det med tegn og under, og så var det med at han skulle gjøre med livet sitt. Da må vi se litt på den historiske bakgrunnen han var i. Du vet at jødene og romerne var jo i en slags krig med hverandre. Det var fordi at romerriket hadde jo Pax Romanum, altså romerfreden. Den rådet da i hele Middelhavsområdet. Men de følte seg jo undertrykket, jødene da, av romerne. For denne freden som var romerfreden, den var jo en fred basert på vold og på undertrykkelse. Så jødene var hele tiden undertrykket av romerne, det kan du lese om i Bibelen også. Men så Jesus, han opplevde denne undertrykkelsen han også, fra han var født. Men han ble altså trakassert og skikanert, som en annen jøde ble det av romerne. Og Jesus ble dåset sine egne etter hvert. For når han stod frem der, i synagogen i Nazaret, så ble han jo nesten tatt liv av. Og det skulle fortsette hele tiden, helt til han døde 3 år etterpå. Og Jesus viste hvordan man skal møte denne skyen av sjikan, av trakassering, av forfølgelse, som han møtte i livet. Han skulle møte det gjennom å ta imot det, gjennom å ikke slå igjen, gjennom å ikke gjengjelde ondt med ondt, men gjengjelde ondt med godt. Og det er noe som du og jeg kan oppleve i livet, og det er nesten det viktigste å lære seg å takle i livet. Det er ikke det at du skal ha så veldig suksess med alt, det er det at du skal lære deg å tåle motgangen i livet. Det er det dypeste som Jesus lærte. Og jeg har fått lært det i livet. Alle som kjenner meg vet at jeg har hatt veldig mye problemer med andre mennesker. Alltid har jeg vært en sånn mobbeoffer. Overalt, uansett hva jeg gjør, så er det mobbing og motstand. Og det har gjort at jeg har bøyd nakken under dette. Jeg har forstått at dette er noe verdifullt. Og tenk litt gjennom det, livet ditt også. Hvis du har valget mellom å leve under den skyen av sjikanetrakassering, du velger det. Det er mye bedre enn å hele tiden skulle behage andre mennesker. Gjøre som andre mennesker ønsker. Oppfylle hvert behovene som naboen og som venner dine har. Det er mye bedre å være en sånn et mobbeoffer, en som ingen egentlig blir kjenne om. Og tenk på det når du ser denne situasjonen i historien. Jesus han endte jo på korset, men det var romerne som gjorde det. Romerne tok livet av ham, men jødene overgav ham til romerne. Men han sto også opp igjen, og på denne måten så vant han over de som forfulgte han, de som plaget ham. Hvis du går i dag til Roma, der jeg har vært i Roma, så ser du at på Peterskirken så står disse statuene av Jesus og apostlene, og på toppen av Romerkirken, av Peterskirken, og de vitner om det at Jesus og apostlene, de som var de utstøtte blant jødene, de som romerne tok liv av, de vant over Roma. Så det viser seg det at det å bøye nakken, det å ta imot slag og spott, det er mye bedre enn å slå tilbake. Da viste Jesus med livet sitt at han var en seierherre. Han valgte den gode veien.